Anvendt statistikk. Vi fortsatt med kapittel 8, estimering av konfidensintervaller, og det er konfidensintervall vi skal se på nå. Vi har to begrep som går igjen i dette kapittelet. Det er estimator, som skal estimere parametrene, og konfidensintervaller, som sier hvor konfidens, eller hvor sikre vi er på at den aktuelle parameteren er innenfor et gitt intervall. Det vi skal se på her er følgende estimator med en my hat, altså for variabel y, som vi så på i det eksempelet med effekten på legemiddel, som vi da foreslår er bare gjennomsnittet av de for eksempel 100 målingene vi har. Og vi skal i den sammenheng, i forbindelse med konfidensintervall, dele opp i to situasjoner, når n er stor og når n er liten. Og når n er liten, så kaller vi det eksakt konfidensintervall, og når n er stor, så kaller vi det asymptotisk. Da skal vi vise at det konfidensintervallet som vi skal se på for my, det er da gitt ved følgende bokstavformel, og for de numeriske eksempler vi ser på, så blir dette da konfidensintervallet mellom 88 og 90. Bare en liten kommentar på det her med store n. Det lyser litt sentralgrenseteoremet her, fordi at her har vi gjennomsnittet, og når n er lik stor, så vet vi at uansett hva slags fordeling de forskjellige y-ene har, bare vi antar i i det, altså at de er identiske og uavhengige, så vet vi at da vil gjennomsnittet være normalfordelt ifølge central limit-teorem, eller sentralgrenseteoremet. Så bare ved å se på disse uttrykkene her, og at vi er i den delen her av konfidensintervallet for store n, så kan vi liksom lukte litt om hva som skjer. Husk også det at z er også da kvantilene til normalfordelingen, så det kan vi si allerede nå. Så det er bare et sånt bokstavuttrykk, sier oss veldig mye, og det er en sånn egenskap og ferdighet jeg ønsker også at vi skal lære oss opp i det kurset her. Men la oss gå konkret på eksempelet om asymptotisk 95% konfidensintervall for effekten y. Og vi hadde da, hva var yi? Jo, det var da effekten av legemiddelet for pasienten nummer i, altså en forsøksvariabel. Og hva er da den nakne y-en? Jo, da er det effekten av hjelpemiddelet for en tilfeldig valgt pasient i populasjonen av alle de kanskje 300-400.000 som har den aktuelle sykdommen. Mens populasjonsvariabelen er bare det utvalget vi ser på, for eksempel da vi trekker ut et utvalg på 100 pasienter, for eksempel. Og det er nettopp det vi har gjort i vårt tilfelle. Vi hadde da 100 pasienter, og så målte vi effekten, som er da tall mellom 0 og 1. Og vi ser for eksempel her at her var effekten 85, og her var effekten 81 på den personen der, og så videre, av de 100 som vi har trukket ut, som vi har valgt ut. Da antar vi at populasjonsvariablene som beskriver de 100 pasientene, de er uavhengige og identisk fordelt med populasjonsvariablen, altså dette er forsøksvariablen, og dette er populasjonsvariablen, og at de er alle sammen normalfordelt. Og da vet vi at når denne er normalfordelt, og da vet vi at standardavviket til den y-en her, den er da lik standardavviket til hver enkelt av populasjonsvariablene, for det er jo det vi antar i det, at de har samme fordeling, og dermed også samme varians og samme forventning. Og det er da sigma i andre, og det er den ukjente. Det er altså en ukjent parameter, og det samme kan vi si om forventninger, nemlig forventninger til y. Det er da samme som forventninger til hver enkelt av pasientene i forsøksvariablene, og det er da sigma, for den der er da også ukjent. Så her har vi altså to ukjente parametre, og det vi skal se på her, det er da å finne et estimat for myen, det er det vi skal se på først, og den estimatoren kaller vi da y-hat. Grunnen til at vi gjør et nummer ut av dette her, er at vi trenger disse resultatene her for å, når vi senere da skal finne et uttrykk for myhat. Og et konfidensintervall for myhat. Så la oss starte med første oppgave. Finn et asymptotisk konfidensintervall
for my, som er altså lower bound for my og upper bound for my, når vi har et utvalg på n pasienter, får den sanne forventningsverdien my og et signifikansnivå på 0,05. Så det vi ber om her, det er å finne først et bokstavuttrykk, og så skal vi senere sette inn tallene. Så det er en ganske stor og vanskelig oppgave, men vi gjør det sammen. Løsning. Vi ser altså på det asymptotiske konfidensintervallet, som er bestemt ved at myen ligger mellom nedre grense og øvre grense, og da vil også tilhørende sannsynligheten være innenfor med sannsynligheten 1 minus alfa, som i vårt tilfelle, jeg bare setter inn tall nå bare for at vi skal få feelingen med det, som er da 0,95, som er da altså et 95% konfidensintervall, og signifikansnivået er da 0,05, som tilsvarer at vi er 95% sannsynlighet sikre på at den sanne myen ligger innenfor det intervallet der. Så dette her er da, og siden vi har et asymptotisk konfidensintervall, så har vi altså en limit her som i praksis betyr at vi har stor M. Og da skal vi nesten begynne å lukte på sentralgrenseteoremet allerede. Det er ikke sånn automatikk alltid, men vi kan i hvert fall ha det i bakhodet, og sentralgrenseteoremet kommer jo frem her. Så en sum av normalfordelingen er fortsatt normalfordelt. Jeg bare bruker det her for at vi skal regne dem ut. Og det betyr at gjennomsnittet er da også normalfordelt. Det er faktisk ikke sentralgrenseteoremet å si. Det trenger vi ikke sentralgrenseteoremet for å konkludere med. At normal pluss normal pluss normal pluss normal er fortsatt normal. Så de har da en forventningsverdi av gjennomsnittet og en forventning og en standardavvik av gjennomsnittet sigma my. Så hva er da forventningsverdien til sigma my? Jo, da setter vi inn da for forventningsverdien til y, og så bruker vi regneregler for forventning, som sier det at en kan virke på hver enkelt av disse stokastiske variablene, og vi kan også si det at vi, på en annen måte at vi setter den der utenfor. Og når vi gjør det, så ser vi at vi får her, så får vi den der, når 1 virker på den, så får vi en my, og når 1 virker på y2, så får vi en my, og når den virker på den der, så får vi en my. Så vi får totalt nils antall myer der nå, og da ser vi at den og den strykes, slik at vi står igjen bare med my her nå, som er den sanne nakne myen, som er den sanne verdien for forventningsverdien. Og da ser vi det at den estimatoren her, da skjønner vi at det her er et forslag til en estimator, at gjennomsnittet av y, den forventes da å være den sanne verdien. Så da er den forventningsrett y bar, gjennomsnittet. Tilsvarende for varians, da setter vi inn den inn her, og nå må vi bruke i det antakelsen, som sier det at de stokastiske variablene er uavhengige. Det betyr at vi ikke har noen korrelasjon. Så her er, betyr det at variansen virker på den, og virker på den, og virker på den. Da bruker vi her regler for varians. Varians sammen med i det, altså at det er uavhengig. For da har vi ikke noen korrelasjon, som sagt, og da vet vi også det at vi kan bare summere variansene. Og når den der settes utenfor i varians, så kvadrerer vi. Det betyr at når den der settes utenfor, så får vi det i andre her. Og den der gir da en sigma i andre. Og når variansen virker på den, så får vi en sigma i andre. Og når variansen virker på den, så får vi en sigma i andre. Totalt nils sigma i andre. Og da går den ene nilsen der mot den ene nilsen der, men en av n-en overlever her nå. Så du ser at jo større n blir, jo mindre blir usikkerheten, og jo mindre blir variansen til n når vi bare tar et større og større utvalg fra populasjonen. Så det er verdt å merke seg, og hvorfor gjøre så stort nummer ut av dette her egentlig på alle de videoene som har med konfidensintervall å gjøre? Jo, fordi at vi trenger disse størrelsene her når vi skal konstruere konfidensintervallet, og det er veldig mye god statistikk bak dette her, og vi har brukt det også mye tidligere. Så dette her er jo viktig å få inn i blodet.
Så la oss da gå videre med definisjonen, for det at det er denne her som er bestemmelsesligningen på lower bound og upper bound. Det er dette, denne ligningen her som bestemmer hva som uttrykket her blir. Så nå er vi da ikke i x-verden, men i y-verden, for vi ser på da effekten som vi kalte y. Og da ser vi at vi har et gjennomsnittet her nå, fordelingen til gjennomsnittet, det y-gjennomsnittet, er sånn som dette her, med en lower bound og en upper bound. Og så går vi derifra og over til z-verden, altså vi går over fra y-verden og over til z-verden. Med andre ord, vi går over fra z-verden ved å standardisere, fordi, og da ser vi at her har vi da z-verden her, mens her har vi y-verden. La meg forklare hva det betyr at vi går fra en verden til en annen. Matematisk sett så betyr det at vi gjør et variabelskifte. Vi tar altså y-en, og så trekker vi fram y, og så deler vi på standardavviket. Da kommer vi til en ny verden som er såkalt standardisert. Det betyr at den der er normalfordelt med 0,1. Det betyr at den har en forventning 0 og et standardavvik 1. Fordi at i den verden så har vi da noe som heter kvantiler, sett alfa halve og sett øvre kvantil og nedre kvantil. Og det er det som er her. Vi har da øvre kvantil. Og vi har her nedre kvantil. Og da er poenget det at de her kan vi finne ved hjelp av GeoGebra, eller tabelloppslag, eller Excel. Og det er det som er grunnen til at vi går altså fra y-verden her nå, og transformerer oss over ved et variabelskifte, over til z-verden. Fordi at vi ønsker da å uttrykke lower bound og upper bound i termer av nedre kvantil og øvre kvantil, fordi at det er størrelser vi kjenner. For da ser vi her at i verden så er det lower bound og upper bound, men når vi da kommer i z-verden, så er da lower bound og upper bound, den er da erstattet med nedre kvantil og øvre kvantil, det vi da kalles lille z. Og de lille z-ene, det er størrelser som vi som sagt kan regne ut ved hjelp av GeoGebra eller Excel. Og hvis vi da greier å uttrykke lower bound og upper bound ved disse kvantilene, da har vi kommet i mål. Greit, det var litt mye, det var litt teknisk dette her, men det er viktig. Så det vi da gjør, da setter vi inn den standardiserte variabelen, det variabelskiftet, vi trekker fra my og deler på sigma. Det er det som skjer da i overgangen fra derifra til dit. Og det vi nå gjør er rett og slett å prøve å få my alene. Og da gjør vi en algebra manipulasjon. Og husk også på det at, sånn som jeg sa forrige gang på forrige video, at siden det er minus foran myen, og for å få plussen foran der, så ganger vi med minus igjen og gjør sånne lovlige matematiske operasjoner. Og når vi gjør det, så vet vi at når vi ganger med minus for å få pluss foran myen her nå, så må vi skifte retning på ulikheten. Og det betyr at når vi gjør litt algebra, så kommer vi hit nå. Det betyr at den øvre kvantilen som var øverst her, den kommer nå nederst her nå. Mens den nedre kvantilen, den kommer nå øverst her nå. Og det er som sagt på grunn av det minustegnet der. Når vi må gange med en minus i forbindelse med en ulikhet, så snur vi ulikhetene, eller sagt på en annen måte, da bytter øvre og nedre kvantil rolle. Og da ser dere følgende, nemlig at vi har noe my alene der nå, og da, som da skal være mindre enn det her, som i dag kalles upper bound, og det skal være mindre enn det der, som da kalles lower bound. Så da ser du at vi har kommet oss dit vi skal, mer eller mindre. Så la oss da bare konkludere. Da ser dere at jeg har bare summert opp akkurat dette her, at dette her er på en måte bestemmelsesligningen, eller definisjonen på konfidensintervall. Og nå har vi greid å manipulere det her uttrykket og kommet dit nå, som vi gjorde på forrige slide. Og da kan vi bare identifisere lower bound som den karen der.
Og vi kan bare identifisere upper bound som det uttrykket her nå. Og da er vi egentlig i mål, og da bare summerer vi opp det og skriver at lower bound er den der, og upper bound det er denne. Sånn. Så da har vi et bokstavuttrykk for et konferenseintervall. Så legg merke til det, folkens, siden det er sett her, så er det da konfidensintervallet til normalfordelingen, så da skjønner vi hva som har skjedd her. Nå så er vel kanskje faktisk en liten feil i stad i forhold til sentralgrenseteoremet, fordi at en normalfordeling er fortsatt normal. Så derfor så trenger vi ikke sentralgrenseteoremet her, selv om sentralgrenseteoremet også gjelder for normalfordelingen. Så er det sånn at normal for normal pluss normal er fortsatt normal, så det trenger vi faktisk ikke normale sentralgrenseteoremet for å konkludere med. Men generelt, når vi tar store antall n forsøk og vi tar et gjennomsnitt, så er det generelt sentralgrenseteoremet som redder oss på en måte. Men her er det da fordi at vi utgangspunktet var normalfordelt, som fortsatt er normalfordelt. Greit. Da oppgave B. Da bare skriver vi opp det her resultatet som vi hadde i stad. Og så, men standardavviket sigma er jo ukjent, så det her er jo ukjent, så hvordan løser vi det? Hvis vi skal sette inn tall her, så har vi ikke noe å sette inn for det her, for dette er jo en ukjent parameter. På lik linje med at mye er ukjent, så er også sigma ukjent. Så vi løser det på følgende måte. Vi setter inn at parameteren, altså med tar sigma for hatt, det er estimatoren for variansen. Det er da SY i andre, som er definert med den her, den forventningsrette variansen. Og dermed så setter vi altså her nå, så setter vi altså den sigmaen her, vi tar bare kvadratrota da på begge sider, slik at vi får SY. Da setter vi inn da for SY inn der, eller satt på en annen måte, den sigmaen der, den setter vi inn da SY, sånn som dette her nå. For den der er da en estimator. Mens den her, den er da den sanne, ukjente sigma. Og da, i stedet for å sette inn den sanne, ukjente, for vi har ikke noe tall for det, så setter vi inn estimatet for sigma. Så der har vi også litt usikkerhet inne i bildet, siden den der er ukjent. Men da har vi i hvert fall et estimat for det, og vi kan i neste omgang gjøre numeriske beregninger. Så la oss gjøre det. Oppgave C. Finn realiseringen til konfidensintervallet, og realisering er, som jeg har sagt tidligere, det å sette inn tall. Så la oss gjøre det. Da skriver vi ned bare det uttrykket her, så vi har det litt på siden. Og da blir løsningen at fra tidligere så har vi at SY, altså estimatet for standardavviket til Y-variabelen vår, er 0,0413. Og hvor fikk jeg det fra? Jo, husk det at når vi tidligere har skrevet ned nøkkeltallene for de 100 pasientene som vi plukket ut, så fant vi det at gjennomsnittet var 0,8967, typetallet var 0,90 og så videre. Og så fant vi at empirisk varians var 0,0017, og tar vi kvadratrot av det, så fant vi også at empiriske standardavviket var 0,0413. Og det er rett og slett at de hentet fra denne tabellen der, fra det utvalget på n lik 100 pasienter, så regner vi ut da standardavviket basert på de effektene vi hadde på de 100 pasientene. Så det er altså vårt estimat for standardavviket. Og det er det vi kan da bruke ved å sette inn der og sette inn der. Vi har bedt om å få et konfidensnivå på 0,05. Og da kan vi regne ut kvantilene for normalfordelingen. Og kvantilene til normalfordelingen, det var altså en normalfordeling som var standardisert. Og det her er da kvantilene for å begynne med
med denne normalfordelingen, det er et tabelloppslag, eller GeoGebra, eller Excel. Og når vi gjør det, setter vi inn for alfa lik 0,05 der, da setter vi inn det der nå. Da ser vi at vi får sett av 0,975. Vi deler på 2 der nå. Ja, hvorfor gjør vi det? Jo, fordi at normalfordelingen er sånn som dette her. Og hvis vi da skal for eksempel ha 95% innenfor her, så vet vi at det må være 2,5% der, og så må det være 2,5% der nå. Når vi har alfa lik 0,05. Så det betyr at av de femmeren så er 2,5 her og 2,5 her, fordi at normalfordelingen er symmetrisk om midten. Og midten her er jo mye lik 0, siden vi har en standardisert gått fra y-verden til z-verden. Så med det som bakteppet, så går vi på GeoGebra og finner 1,96. Og sett alfa halve, så setter vi inn alfa her, lik 0,05. Og får da sett av 0,225. Og det blir da minus 1,95. Så det, av symmetrigrunnen, altså, og siden den der er da normalisert, og til å være rundt midten, mye lik 0, så vet du at hvis den ene kvantilen er 1,96, så må den andre kvantilen være minus 1,96. Så det var liksom som vi hadde forventet. Da kan vi da sette inn tallene for lower bound. Det var da dette uttrykket her, altså vi tar det uttrykket for lower bound her. Sett inn det. Og så vet vi at gjennomsnittet er jo den der. Så det setter vi inn her, 0,967. Vi fant ut at den nedre kvantilen var 0,96. Vi husker også at n var lik 100, så vi setter inn n lik 100 der, og tar kvadratrota, sånn som vi ble bedt om. Og så setter vi inn for sy, men sy, det er jo den karen der. Denne verdien setter vi inn der, altså inn der nå. Og da er det bare kalkulator siste steget, og da får vi 0,8886. Tilsvarende for upper bound, da tar vi av upper bound som er den der, som blir dette uttrykket, nøyaktig samme greia, men med en forskjell, nemlig at den upper bound, den der, den er jo nå minus 1,96, slik at vi får så her, minus og minus gir pluss. Og da får vi da 0,90 på den her. Det er klart at upper bound må jo være større enn lower bound, så hvis lower bound er 88, så må upper bound være noe som er større enn 88. Og det må det jo, sånn må det jo bli, og det ser vi at det blir jo, for at minus og minus er pluss, da legger vi til her nå. I stedet for å gjøre her, så tar vi midten og trekker fra etter andre, så lower bound er under 89 som er snittet, mens upper bound er over 89. Som er snittet. Ikke så mye riktig nok, men litt rann. Og det at det ikke er så mye over, det betyr jo det at vi er ganske sikre på at verdien for mye ligger rundt 89, og rundt da, og 95% sikre på at det ligger mellom 90 og 88. Så realiseringen da, bare for å summere opp. Konfidensintervallet er det intervallet som er mellom 88 og 90. Og det kaller vi et asymptotisk 95% konfidensintervall for parameteren my, og det indikerer vi med den myen der, og for en gitt n da, her nå, og n vår her var 100. Så da summerer vi opp det her i denne videoen. Vi har nå sett på estimatorer i kapittelet her, og konfidensintervall. Det vi har sett her er estimatoren myhat. Det er en estimator myhat som ligger her. Vi deler inn konfidensintervallet i to for store n og små n. Og det vi har sett på i vårt tilfelle er det her. Vi har sett på da store n, for n lik 100 anser vi som stor. Og da har vi funnet da at det er følgende uttrykk for konfidensintervall for parameteren my, og parameteren my, det er da den ukjente parameteren som inngår i sigma. Så vi prøver å få et estimat for den der, det har vi funnet, og i tillegg til det så prøver vi å finne et konfidensintervall for den ukjente sanne parameteren my.
Og bokstavuttrykket for konfidensintervallet er det her. Talluttrykket, eller numeriske verdien for konfidensintervallet som vi har sett på, er da like mellom 88 og 90. Og det, vi kan gjerne visualisere dette her, at i Y-verden, med det mener vi at i bar-verden, er det vel kanskje faktisk mer riktig å si, at gjennomsnittet, som er interessant for oss, da ser vi at lower bound og upper bound, det betyr at den fordelingen er da, det som ligger mellom lower bound og upper bound er 95%. Det betyr at den lille her er da 2,5%, og av symmetrigrunner så er den der også da 2,5%. Og da ser vi at det er dette som vi mener med lower bound og upper bound, er det at når verdien for mye varierer innenfor det intervallet her, da vet vi at sannsynlighet, vi dekker 95% av sannsynlighetsfordelingen på den måten her. Så det vi også kan si her da, er at for vår estimator my, som er da litt gjennomsnittet, som er da vi estimerer den ukjente verdien, sant? Vi har en normalfordeling med my sigma, den er ukjent, men vi estimerer den ukjente myen til å være 89,67, og vi er 95% konfident, vi er 95% sikre på at den sanne, ekte myen ligger et sted mellom 0,88 og 0,90. Det er vi 95% sikre på. Og alt i alt da, så har vi da greid å sagt noe fornuftig om den ukjente parametren sigma, og det er vi veldig fornøyde med.